Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik eller Norveien, og i dag, folkens, i dag så skal jeg rett og slett miste min kjære, vakre og fantastiske manndom. Jeg skal nemlig ta og spille Sims 4, og det her er liksom noe som absolutt alle sammen kan se på, og det kan være liksom super underholdende. Så vi tar bare og kjører på, jeg skal ta og lage en karakter i dag, og jeg skal prøve å få meg dame. Fy flate, det har jeg ikke sagt før. Fredrik skal få seg dame. Woo, det hørtes bra og interessant ut. Det vil jeg også se på. Det er bedre med underholdene hun der. Nå, men, se der, vet du. Der har vi kjekkassen. Det der er ikke meg, altså. Det der er overhovedet ikke meg. Vi starter enkelt. Hei, sånn. Jeg heter deg. Vi gjør det etter at seriøst nå. Jeg heter Fredrik, og etternavnet mitt er Hagen. Ja, sør nå. Så kroppen. Vi skal være maskulin. Vi skal være stor. Vi skal være sterk. Vi skal være smidig. Oi, herregud. Vi skal ikke være mørkhuda. Vi skal være en stram og kjekk kar som ikke finnes på lista her. Ja, vi driter litt i det. Jeg blir sikkert stygg uansett. Men i alle fall håret da, må vi da catche ganske enkelt. Skal vi se her nå, her har vi jo... Hvem er så god med sånne ratta egentlig? Kjenner ikke det her? Der da, se der da. Blir du tatt av en nordavind eller hva som skjer med håret ditt da, kompis? Ok, det her ser litt ut som meg. Nei, det gjør du heller ikke. Det der kanskje. Det gjør du heller ikke. Fy flate, de har i tårmen, ser du. Der, vet du, der har vi en. Der har vi en. Der knaller vi på. Nydelig. Og vi topper hele. Vi topper det med... Å, fy flate. Hvem i all verden er det som bruker noe som helst av her? Der har vi toppen med en hatten her. Fy flate. Woo! Nå skal vi på fest, gutta. Der, vet du. Sånn. Herlig. Her har vi outfitten, folkens. Her har vi kjære outfitten med bolleskinn og greier. Vi må i alle fall gjøre det seriøst. Jeg skal ha hvitt hår. Og det der er overhovedet ikke hvitt. Å, fy flate. Når kunne jeg gjøre det der? Jævla funny. Men det der er ikke hvitt, altså. Det der er grått. Det der er for grått. Blont. Ja, vi er nærmere blont, vil jeg si. Ja, ok, vi kjører på med den der. Gå til, skal vi se, klærne, ja. Stilen din. Hva er egentlig stil, tenker jeg på når jeg ser deg. Vi går plain, it's on US. Enkelt og greit, får vi en skjorten, herlig. Damn, for noen gains, jeg blir skjønt. Woo! Men du har ikke noe, jeg vil ikke ha på det der smykket der, altså. Altså, du er ikke i militæret, liksom. Å, herregud, det er sånn at det tar så lang tid. Ja, men i alle fall, det driter vi. Vi ser dritsjekk ut, sterk og barsk og hele pakka. Men, what are those? Ser jeg bare, du kan ikke ha på deg skoene her i alle fall. Fy skamme, ser jeg bare. Sims vet ingenting om klesstil her. Ser jeg, sånn, greit, jeg skiter. Velg en versjon, vi skal fokusere på å være, skal vi se, trening skal vi fokusere på. Vi skal være, skal vi se, hva søren er det for noe? Høy forbrenning, kjempebra, det er godt å høre. Vi skal være aktiv, vi skal være kompis. Woohoo! Ja, wussu! Ja, der har vi den, brorsan. Der har vi den. Og vi skal selvfølgelig være matelsker. Herlig. Da, Fredrik Hagen, da er du klar. Fy flate, det ser ut som noen Calvin Klein-modell, kompis. Altså, Calvin Klein. Call me. Ok, hvor vil vi bo han? Vil du bo der ingen slutter at noen kunne bo? Å, for flate er dinosaurer her. Der bor vi ikke. Willow Creek kan vi bo i. Det er så egentlig jævlig fett. Ja, se her da. Nydelig. Nordavind. Fredrik Hagen. Woo! Flytter inn i Willow Creek. Og her, vet du. Her er vi inn. Nydelig. Ok, men i alle fall, velkommen til en crib tour. Her har vi da inngangspartiet. Vi starter veldig enkelt, sånn. Her har vi inngangspartiet. Min nydelige dør med en superstor vindu i døra, sånn at innbruddstyver kan lett skje inn, enkelt og greit. Så beveger vi oss litt inn, ja, så har vi selvfølgelig soverommet her. Dritstøkt, egentlig kjedelig. Men så blir det. Og så har vi studenterbadet, her har vi en dusj og en do. Og så har vi selvfølgelig kasse-TV-en fra 1960-tallet. Den skal vekk med en eneste gang, så jeg bare altså, fy flate, den skal ikke her selge, vi skal ha en større TV, vi skal ha tøffere TV. TV, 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 TV. Tror du jeg vil ha TV-en på bakken, eller? Nei, jeg vet ikke, jeg skjønner. Ja, jeg må jo selge den der da. Der vet du, sånn, nå snakker vi. Åh, nei, det var nydelig. Der ja, åh. Fy flate, vet du, jeg har den indre designeren hjemme, altså. Fy flate, jeg får en fet
stue. Nå skal Fredrik få seg leid. Skal få seg dame. Men da kan ikke du... Da kan ikke du sitte der og lese en bok når du skal få deg dame, kompis. Jeg minner du leser deg på hvordan sjekker opp en dame. Fy flate. Nesten like traget som her. Ok, men nå vet du, da vet du, Norsan er sporty og aktig dame. Gå dit, nei, spring dit, spring, kompis, spring! Nå springer jeg vekk fra deg. Stoppa! Politi, stopp! Stopp! Så catcher jeg opp med en annen? Nei. Oh, ok. Bella, ja, heter jeg. Morsom, vi skal være vennlig. Vi skal være vennlig, selvfølgelig. Nei, altså... Åh, oh, hun er kanskje ikke interessert i gutta. Jo, det ja. Det må jeg være. Woo! Ok, vi fikk catcha. Ja, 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 se her da. Nå er vi borte her. Denne endringen ble til fra 8. huset til en romantisk park. Eller til en park. Det, fy flate, du beveger deg. Du er... Åh! Vi skal diskutere gourmet-mat. Vi diskuterer gourmet-mat, selvfølgelig. Alle sammen elsker jo mat, selvfølgelig. Altså, friendsene, du, meg, nå kjære Bella Goff. Nå kommer jeg seriøst å hoppe ned fra en bro, ass. Nei, men nå stikker jeg, vel? Stikk av! Det er akkurat sånn. Oi, i alle dager! Plutselig er... Hvem har invitert til fest i huset mitt? Ok, i alle dager. Nå kjenner jeg plutselig med en kake eller en gave. Hei, skal vi se her, vet du. Hei, min gode nabo. Hei, hei. Å, oh, fy flate, han likte meg også. Kjempebra. Ok, jeg digger deg. Hun der også, fortsatt rød. Jævlig. Nå kommer hun dere der damen med gaven igjen. Inviter naboen din. Vennlig introduksjon. Der, vet du, begynner å snakke om hjerte og kjærlighet med meg. Ja. Summer holiday, hva? Så du sikkert ta og gjør dagen lysere for naboen her også. Så har vi ikke hilsa på hun heller. Oi, alle dager. Glad han fikk sjansen til å prate. Ja, ja, jeg kan ta og invitere deg inn også. Det kan jeg heller ikke. Kødda, du får ikke invite. Nei, du får heller ikke invite. Glem det. Hva med du da? Diskuter. Nei, du får ikke invite. Ok, Summer. Nei, Summer, du var jo egentlig ganske sterten. Det var så fin. Der da, men den walken der også, den kan du... Nei, nei. Vær så ikke. Please ikke. Når invitert er hun der inn? Og hvorfor snakker jeg med hun dere der? Og hvorfor sitter han her? Hvem er dere der? Jeg skulle liksom få meg dame med dere superhate dame her. Men nei da, det blir jo selvfølgelig et superbedriten fors. Leken, hun er leken. Hva vil leken si? Ja, shitty panda. Fortell en morsom historie. Der har vi den. Fredrik kjente å slå han. Jeg kunne ikke. Jeg kjente å slå han som bare den jeg skal fortelle en morsom historie. Og hvis den her ikke er morsom, Fredrik, så har du blitt friendzone, og da kan du egentlig bare gå og legge, da. Rett og slett. Men det er litt sånn spennende at hun leker, ass. Det er liksom leken. Hva vil egentlig leken si? Snakker vi Netflix, liksom? Eller snakker vi en god og herlig bok? For jeg er jo så totalt uinteressert i det her kjæringen, at det er ikke en måte på. Vi skal fortelle en flere valg. Vi skal være romantisk. Vi skal flørte. Og nå, vet du, nå vil jeg se på hvordan jeg kommer til å reagere til hun som er leken. Og jeg ble friendzone. Fredrik ble friendzone. Woo! Og jeg ble flau. Jeg ble flau. Herlig. Nå kommer du igjen, Tog meg på tissen, eller hva vil jeg ha? Jeg burde egentlig stikke nå. Ja, bra. Stikke. Hvem kan vi invitere da? Det var Bella, vet du. Bella Goth, vet du. Her har vi det. Nå inviterer jeg. Herlig. Det er sånn vi liker det. Det er sånn vi liker det. Så sensurer vi dere her. Woohoo! Oh, damn! Ah, fy flate! Kjekke Bertha da! Kjedsommelig! Ja, men da, kjære deg, skal vi være litt morsom. Vi skal fortelle en morsom historie eller noe sånt der. For du har pyntet, ass! Imponerende! Ja, det var herlig. Jeg digger det. Vi skal være produktiv. Vi skal kjøre på med denne dame her. Dette skal bli Matt New Wife. Energisk. Og klemme! Vi klemmer! Dette er så fett. Jeg digger det. Jeg elsker det, rett og slett. Hvorfor går du sånn der? Hvorfor går du sånn der? Hvorfor stikk du av? Ja. Og der gikk jeg på tur igjen. Ok. Ja. Det var den samtalen. Litt hygiene og litt energi. Vi burde kanskje sove. Eller, nei, du skjønner tilbake. Å, oh, fy flate, vi har på seg den kjolen der. Å, den er rålekker, ass. Wow! Hallo? Hvordan var joggeturen? Du tar et søppel, da? Folkens, har jeg funnet drømmedame, eller? Hun bare kom inn
i den rålekkere solen der, og bare tok ut søpla og snakket. Og så kommer du tilbake, gjør du det, du kommer tilbake. Fy flate, hvor jævlig lettis egentlig. Fredrik en kompis, kompiser elsker å se på sport, digger å henge med andre kompiser, og glad i å drikke jus. Ja, folkens, hører dere det. Kompiser glad i å drikke jus. Ok, men nå ble det litt avsosialisering her da. Nå satte jeg plutselig ned og leste en bok. Vi skal bli bedre kjent. Vi skal være mer vennlige. Vi skal fortelle en engasjerende eller dramatisk historie. Kanskje blir litt sånn interessert da. Og så må vi prøve en gang til. Og flørte litt andre. Våga, det er litt sånn sketchy, altså. Litt sånn on the edge, for å si det sånn her. Jeg sitter og forteller om dinosaurer. Det er en ung voksen som er selvsikker. Sitter og forteller. Ok, hun ble lenger. Herlig. Og nå, nei. Back to the friends all again. Ja. Det var nesten, det må jeg si. Flere valg, vi skal morsom, vi skal fortelle en morsom historie. Det siste vi skal gjøre, og så skal vi ta og legge oss. Skriver jeg så vanskelig å få seg kjæreste på et spill, det trodde jeg aldri. Og så er vi tilbake med dinosaur. Åh, herregud, hva elsker jeg med Simpsons her. Vi er tilbake med dinosaur, ja, og kamela, og fy flate. Kan vi fortelle om blomster også da, kanskje, hæ? Og så håper vi det klovna, selvfølgelig, kron på verket. Pikken over igjen, sier jeg bare. Klovna, kamela og dinosaura. Og der tenker jeg da ta og avslutte kanskje muligens første episode av Sims. Hvis du digger den, så ta gjerne å legge en tommel opp, ta gjerne å legge en kommentar. Jeg skal ta og gjøre den som en normale outro min. Ta gjerne å legge en tommel opp. Woo! Den har du ikke tenkt på. Ta gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet. Ta gjerne å abonner på kanalen min. Hvis du ikke har gjort det før, jeg ønsker å få litt av de oppdateringer på når jeg laster opp videoer. Det går veldig mye i vlogs, gaming. Skal prøve å personalisere kanalen min litt bedre fremover. Men håper jeg har fått likt den. Ta gjerne å følge meg på Snapchat, Facebook og Instagram. Woo! Så snakkes vi i morgen, eller overmorgen, eller når en dag. Det er litt sånn hard taktisk i hverdagen, så det er litt sånn mye forskjellig som skjer. Men, håper jeg har fått digget deg, så snakkes vi også, ok? Ha det bra.